Ja, da har jeg ikke vært på hest på 10 år. Så når jeg fikk telefon fra Morten Aasen, så tenkte jeg, det er gjerne det kicket, sparket du trenger for å komme opp og igjen. Krakken er veldig viktig, og i valg av hest så er det viktig at hesten står i ro. Hest har vært i livet mitt fra jeg begynte på rideskole, 7 år. Landslaget ble karrieren min fra jeg var 13 år til jeg var 30. Og jeg har holdt på med hest hele mitt yrkesaktive liv, enten som rideskolesjef, trener, daglig leder på ridesenteret, og i dag er jeg lærer på en videregående skole på hestelinja. Jeg husker enda når vi var i Los Angeles og var i den norske sjømannskirken. Jeg ble behandlet som en av de andre utøverne i troppen, og opp på podiet, og jeg sa, hei, jeg heter Marit Hegre, og jeg er hestepasser for den norske hesten i OL. Veldig stolt. Jeg tror det er store, store gode ridebukser. Den tror jeg skal passe. Så fant jeg noen leg chaps på felleskjøpet med 70%, så disse koster under 200 kroner. At andre skal se meg ri, det er skummelt. Foreløpig så har jeg bare ridd for meg selv. Målet mitt i Oslo Horseshow, det er vel først og fremst å ikke dette av. Jeg kjenner at du har kanskje et lite snev av konkurranseinstinkt i deg ennå. Beste minne fra Oslo Horseshow, det var jo atmosfæren. Når vi fikk dette i Spektrum med alle publikum som hylte med bannere. Og jeg skulle ri selv, og jeg hadde halve klubben min der. Go for it, Marit! Og jeg klarte å gå feilfri som eneste norske i en omhoppning til en E50, husker jeg. Min sterkeste side, den var jo at jeg var en veldig rask. Jeg var vanskelig å slå i omhoppingene, så det skal vi prøve på igjen. Øvd på nå, kjenne at jeg tør å galoppere og ikke blir sånn gammel pingla pyse. Det skal jeg ikke ha på meg.